Hei folkens, og hjertelig velkommen til Flyttevlogg! Ok, i dag så er det søndag den 23. april, og planen er at jeg og Camilla skal flytte den 1. mai. Vi har vært på masse forskjellige visninger, og vi har vært veldig kresne egentlig, noe som er ganske dumt med tanke på at vi bor i Oslo, men jeg er veldig sånn på at jeg vil gjerne trives da når jeg liksom skal bo på en ny plass over en lengre periode. Så i dag så var vi på en veldig, veldig fin visning ved... Nei. Ups, kan ikke si... Nei. Ja, ok, vi begynner på nytt. I dag så har vi vært på en veldig fin visning, som er ganske sentralt, og det er sinnssykt behagelig med tanke på kollektiv, og jeg har egentlig ganske good feel på den leiligheten her, så jeg håper at vi får den. Jeg tror vi får svar i morgen, men jeg gidder ikke være sånn cocky, bare jeg er ganske sikker på at vi får den. Jeg håper at vi får den. Planen var egentlig å ikke begynne å vlogge før vi hadde fått leilighet, for da hadde jeg tenkt å starte med bare, woohoo, vi har fått leilighet! Men greia er at huseieren kommer i morgen, altså mandag morgen, fordi at fra og med i morgen og til vi flytter, så kommer det til å komme en del mannfolk hit og skal renovere hele fuckings kjøkkenet, som vil si at vi ikke får noe fred før sånn de slutter kanskje 4-5 på dagen. I don't know, vi får vite mer i morgen. Hele kjøkkenet skal renoveres, noe som vil si at vi får liksom kjøleskap og alt shit ut i stua. Well. Så vi tenkte det at vi rydder så fort vi kan, og bare vasker over og så videre, sånn at vi får depositumet så fort som mulig. For dere som ikke vet hva depositum er, så er det et sånn sikkerhetsbeløp, sånn at hvis vi ødelegger noe her, så kan hun ta det fra den kontoen, og betale det som blir ødelagt med våres penger da. Alle som skal leie ut og sånn har et depositumskonto, det er bare sånn det funker. Her er det gamle rommet mitt, som nå også Camilla har brukt som roterom. Jeg har egentlig bare latt tingene mine være her, og så har hun bare kastet inn i en ting. Så nå har det jo blitt ganske... Ja, det har blitt helt for jævlig rotet der inne. Så jeg startet å begynne å pakke litt i stad. Og derfor tenkte jeg at jeg skulle ta opp til helvetes vloggkamera, for dere vil jo være med uansett. Så jeg vet ikke om jeg skal pakke noe mer i dag. Nå har jeg fått en snap, jeg skal bare se. Åh, fy faen. Camilla insisterte på å ta med den hjem fra butikken i går. Åh, herregud. Så jeg kan godt sette på litt high speed, sånn at dere får sett. Jeg burde jo kanskje koble til en eller annen lys her da, for det ser jo faen ikke et piss. Det finnes jo ikke noen stikkontakter her. Nei, greit, så fuck det da. Åh, jeg gidder ikke mer. Åh, herregud, det er så lat. Åh, det er så deilig å vlogge igjen. Jeg har savnet det veldig. Ok, men jeg tenker at jeg skrur på igjen vloggkamera igjen når det skjer noe. Camilla kommer snart hjem. Fin, ja. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det med dagene. Jeg tror jeg kommer til å sette ihop en eller to dager, i hvert fall den her, og så eventuelt i morgen. Og så videre, det er jo en uke til vi flytter, så det er jo litt tidlig egentlig å starte å vlogge, men jeg har savnet det. Og jeg vil ha vlogger på kanalen. Men vi ses neste gang det skjer noe. Ok, bye bye. Nå er vi på Klas Olsson. Vi trenger søppelposer og esker. De blå er mye kullere da. Nei, de var billigere.
Det er 2,50. Jeg tuller, slapp av. Det er et godt forbilde. Hva? Men 2,50. Eller det er jævlig mange igjen sånn, da. Det er ikke bare søppel. Men klær også. Jeg liker å pakke søppelposer. Nei, men det holder med en. Hvor mange ruller er det oppi igjen? Eller hvor mange? 10. Ja, det holder. Og så må vi ha... Brakse. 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 Camilla er sånn som meg, må plukke på alt. Her er det sånne, da. Men vi skulle jo egentlig hatt pappesker. Vi skal ha pappesker, ikke sant? Det er ikke noe vits med sånne her. Pappa, ja. Kanskje vi må spørre om hjelp. Det er ikke denne avdelingen her, hvertfall. Sånne her er fine. Jeg skal gjøre rommet mitt så jævlig fint. Jeg gleder meg. Vi kan være nede, da. Det var en etasje til. Zab, zab, zab. Oui. Found it. 139 for 5. Der da, hva er det for noe? Paper roll. Å, herregud. Av og til skal jeg trodde du hadde ADHD sånn som meg. Hæ? Av og til skal jeg trodde du hadde ADHD sånn som meg. Der står vi og ser på pappesker. Og så bare, oi, se på ballongene. Ballons. Ja, det blir spennende å få med oss det her på trikken da. We can do everything. Satt meg ned bare, fordi at jeg er så jævlig sliten. Jeg har solgt mobilen min i dag. Den gamle mobilen har jeg fått solgt nå. Nå har jeg hengt opp klær. Jeg har ikke ingenting mer klær jeg skal vaske, faktisk. Chris, wow, Nelly. Så nå så skal jeg bare redigere litt videoer, og så vet jeg ikke om det er noe mer flyttegreier jeg skal gjøre i dag. Faen, dere. Åh, jeg er så usikker på hvordan jeg skal gjøre dette med vloggene. Jeg må bare stole på magefølelsen min og tenke at det jeg gjør, det er det som er det beste. Nei, det er ikke det. Men det jeg gjør er det jeg tror vil være det beste, og så får jeg bare se om det funker. Så jeg kommer i hvert fall til å... Ja, dere har jo allerede sett nå hva jeg har valgt å gjøre. Så, yes, men nå skal jeg i hvert fall... Ja, der ble det borte hos meg. Nå skal jeg i hvert fall redigere litt videoer, og så... Snakkes vi etterpå. Vi har akkurat fått... drømmeleiligheten vår. Jeg fikk mailen. Bare hei, vi vil gjerne at dere skal bo her, og kan dere komme på onsdag? Så vi bare... Så jeg bare, når jeg fikk den mailen, så jeg bare løp hen til Camilla, og vi sto basically sånn her. Så ja. Nå, herregud, det er så confusing, for jeg filmer den... flyttebloggen her, og så filmer jeg også en annen vlogg i dag, så det går litt frem og tilbake, men yes. Nå så er huseieren her for å være på kjøkkenet og fikse litt der og sånn, siden det skal renoveres og alt sånt der. Oh my god, så happy. Vi har faktisk fått 3 leiligheter. Og 2 av dem var veldig fine. Den ene var ikke så fin, men den... Ja, de to, det sto mellom 2 stykker, og vi ville helst ha den som vi skal flytte inn nå, så... Men jeg kommer ikke til å filme noe mer i dag. Vi snakkes!